Ja, nå er vi ved det som var skolen til Ane, oldemor Ane. Det heter omgangsskole, der gikk på omgang. Så der gikk helt sikkert, 100% sikkert, oldemor på skole. Og garn heter Kvamme. Er majestetisk. Veldig spennende. Hva heter elva her? Bøvra. Bøvra? Ja, Bøvra i Bøverdalen heter elva, selvsagt. Så tar vi en liten videosnutt på det, vet du, og får den ut.